dra til Stavanger? Nei, det går nok ikke dessverre. Please! Nei, hva går det med dere? Sindre! Det er glatt å gå inn der! Kom ut med en gang! Nei, jeg vil ikke. Vi drar til pappa i Stavanger! Kom tilbake! Du kan ikke tvinge meg! Naboen og ringer hjem. Lover. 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 Oi, jeg er på Nordpolen. Fikk du ringt mamma og pappa? Skal vi gå ut og leke litt? Vi har fulgt opp all offentlig kommunikasjon, men så langt ingen tegn til barna. Bare gjør sikring. I hver set, operasjon og Arktis. De blir med seg. Vær så snill, hør på når de bor. Det er barna våre. Ok. Stjerneskudd, nå kan dere ønske den hemmelige ting hver. Jeg vil hjem.